Det er naturlig å ta opp uhyrlige personer i bokhøst nettopp i år, 100 år etter at Georg Brandes mente at litteraturen burde sette problem under debatt og gjelde samtidig. Brandes, ja? Det var han som lærte Ibsen om å skrive om samfunn og urettferdighet og sånn. Bra fyr. Han fikk festskritt på 70-årsdagen. Hva er uhyrlig i dag i vårt samfunn? En kan tenke seg mange svar, men vi vet at i visse grenser er i alle fall ett svar klart. Suff. Og derfor vil nok mange se på Dag Solstads nye roman, Arild Asnes 1970, med skremende øyne. Romanen er en politisk roman, kanskje mest fordi at romanen er skrevet med de intensjonene at den skal ha politiske konsekvenser, altså politiske komplikasjoner for den som leser den. Implikasjoner, rett og slett. Den handler altså om en mann som opplever seg selv, definerer seg selv som et politisk menneske, og ikke primært som et psykologisk menneske. For eksempel, det som skjedde i veldig sterk grad fra midten av 60-tallet utover, er vel at folk nå definerer seg i forhold til politisk sammenheng, altså. Ja, man definerer seg ikke selv gjennom å si jeg er sånn og sånn og sånn og sånn, men man definerer seg selv i hvor man står politisk, altså i hvilken verden man lever, altså. Man definerer seg nesten i forhold til det man lever i NATO-Norge, altså. Som en person som lever i et kapitalistisk samfunn Norge. Og så er personen, hva skal man gjøre med det, altså? Dette er Dag Solstad, en av Norges mest verdsatte forfattere i vår tid. Han har gjennom hele sin karriere vært med på å beskrive det norske samfunnet, både som forfatter og som historiker på en måte. Han har hatt en utrolig sensitivitet, lydhørhet for hva som skjer i tidens bevegelse, og en helt særegen evne til å leve med i dette samtidig som han har den avstanden som skal til for å kunne beskrive den. Arild Asnes mener at revolusjon er nødvendig. Mener du det? Ja, det gjør jeg. Men jeg vet ikke om det er vitsig å sitte og snakke om det her nå, altså. Altså, hvis jeg får 2 minutter på å si noe sånt som tross alt må utvikles mye mer, altså slenger sitt om å ha en sånn selskapsprat om revolusjonen, synes jeg er veldig gærent, altså. Arbeidet for mange er en...